Det går bra. Jeg har ikke begynt å krible ennå, men det kommer jo det. Så god natts søvn, og våkner i morgen, så kjenner han at det er seriestart. Hvordan ender du på kamptak? Forskjellig. Forholdsvis rolig, urolig frem til vi møtes. Men når vi møtes, så synes jeg det er deilig. Jeg pleier alltid å være tidlig ute på kamptak, prate med folk, i stedet for å sitte hjemme og gruble. Og så er det de siste tida fra spillerne går ut og begynner å varme opp til kampen kommer i gang. Det er den verste tida. Når du føler at du ikke får gjort noen ting. Det går bare å vente på at morgen skal starte. Og så starter kampen, og da er du så inni deg at da er nervene borte. Så det kribler litt den siste timen før kampstart. Det har blitt satt i gang en del prosesser på nyåret. Hvordan synes du den jobben som har blitt lagt ned nå, spesielt i vinter, har vært? Jeg synes vi har gjort mye bra. Klubben har skjønt at man må justere kursen fra hvordan man har gjort enkelte ting. Vi har fått ryddet opp i spillergruppa. Nå har vi spillere som har lyst til å være her, og som har lyst til å fighte for Vålerenga. Spillere som er veldig lojale til det vi prøver å få til. Og som har gjort dette uten vise noe misnøye i oppkjøringen. Og det har vært god grunn i de perioder til å ha litt misnøye, fordi at vi har vært veldig få folk, spesielt de etablerte, som da har vært med på mye i fotballen, som da ender opp med å spille 6-6 og 7-7 på trening i 2 måneder. Klart, det er en utfordring det, og de lurte sikkert på hvor blir det av de spillerne som skal være med å løfte laget her. Så har vi fått inn noen av de, og det er vi kjempefornøyde med, og de har glidd godt inn i gruppa. Så nå føler jeg at vi har en harmonisk gruppe som tar vare på hverandre, som støtter hverandre, men som også kan stille krav til hverandre. Så det, pluss at vi har implementert en ny spillestil, som jeg synes også de har tatt ganske raskt, og som vi har sett framgang på i de kampene som har vært nå. Så således er vi fornøyde med oppkjøringen. Så har du snakket en del om DNA-et vårt, og vi skal kunne se at det er Vålerenga som spiller, uavhengig av hvilken drakt som er på gutta. Ja. Så når vi går ut i morgen mot Sogndal, hvordan ser vi ut da? Det ser vi ut som vi har gjort i treningskampene. Det er ikke noe hokus pokus det. Det ville vært rart å øve i 3 måneder på noe man ikke skal gjøre når det starter. Så vi kommer til å gå ut og prøve å diktere kampen. Det har vi prøvd mot all motstand i vinter. Lykkes mer og mer med det. I starten av oppkjøringen så sleit vi litt med vårt eget spill. Vi sleit med å få satt det høye presset som vi ønsker. Og det føler vi at vi har fått gjort vesentlig bedre i de siste kampene. Så fikk vi også en nesestyver mot AIK. Men resultatet var på en måte ikke representativt av det vi presterte. Første omgangen der tar vi med oss, gjør vi mye riktig mot et bra lag. Vi var gode i perioder mot Tromsø, sammen mot Sarpsborg. Så vi føler at vi er på rett vei. Og de som har sett de kampene vil nok forhåpentligvis kjenne oss igjen i morgen. Og så møter vi jo motstandere nå som vi ikke har møtt på veldig mange år, og noen har vi ikke møtt i hele tatt. Ja. Når vi møter Sogndal, hva kan vi forvente der? Jeg tror kanskje det blir en litt atypisk kamp sammenlignet med det vi kommer til å ha ellers her hjemme. For Sogndal er et offensivt lag. De gjør mye likt av det vi heller prøver på, mye av det samme som det vi prøver på. Så jeg tror det kan bli en ganske åpen kamp. En kamp med høyt tempo. De har mye kvikke, gode spillere. De har en voldsom entusiasme. Så jeg tror det kan bli en åpen kamp. Og da er det viktig at vi klarer å ta tak i den pinnen og diktere kampen så ofte som mulig. Så vi kommer til å gønne på, vi kommer til å kjøre på, og være mindre opptatt av hva motstanderen gjør. Vi må selvfølgelig justere ting, og vi må prøve å demme og fordere styrker, men vi kommer til å ha hovedfokus på oss selv i hver eneste kamp fremover. Og så er det noen gutter som debuterer for første gang i Kongeblad-Dakta, men du gjør det du også, på Intility Arena. På Intility er det, ja. Nei, jeg gleder meg. Østblokka, rammen rundt kampen er alltid bra her. Jeg har jo vært her tidligere. Og det er alltid bra stemning, og det er viktig for oss at den gjengen nå har troa på det vi prøver å få til, at de løfter gutta, og skulle vi få en scoring imot til at vi kjører gjennom 90 minutter. Det er det spillerne er opptatt av. Vi skal spille 90 pluss tillegg, uavhengig av resultat. Om vi leder, om det er uavgjort, eller om vi ligger under, så skal vi kjøre vårt spill. Vi må utvikle oss hver eneste kamp for at vi skal være med og kjempe om et opprykk. Lykke til. Takk.
Hey!